Stronghold. The medieval age. Life in the old castle. Happy times them were. The people were all so much friendlier. Oh, and how we feasted. And courted the fair maidens as well. There was work, of course, sharpening our minds. Making us strong. But mainly, I remember it as a happy time. Oh yes, and then there were the neighbors. Stronghold. Greetings, sire. Your stronghold awaits you. Hallo, jeg er Rick igjen, og I dag skal vi spille Stronghold. Jeg så dette spillet på Steam, og tenkte jeg skulle spille det, fordi jeg var en ganske ivrig fan av dette når jeg var liten. Og jeg kan si noe med en gang at jeg aldri klarte å fullføre hele campaignen, det ble for vanskelig på slutten. Men nå skal vi gi det et nytt forsøk, nå som den er I HD. Jeg kommer også til å gi litt sånn grunnleggende forklaring på ting, selv om spillet gir en grei nok forklaring I seg selv. Så starter vi med campaign. Da har vi første oppdrag. As soon as the king had marched his army into the barbarian homeland, rumors began of a plot to seize the throne. When news came of the king's capture, the country was invaded. Several nobles, including your father, sought to end the bloodshed, but on the way to meet for negotiations, their party was massacred by a band of unknown raiders. Bruised and exhausted, you have been beaten back to a forest on an overlooked peninsula, where a small group of loyal troops are hiding. Although the country is lost, maybe from this refuge, you can at least avenge your father's death. I say, we act now, and strike while the iron is hot. No. The few men we have would be cut down like lambs to the slaughter. We need time to gather our forces. Nonsense! I shall take 6 of my finest men into enemy territory by the cover of darkness, and... No, just listen. Our men are close to starvation. This is what we must do. The debate rages on well into the night, but eventually Lord Woolsack takes you to one side. Sir Longarm tells me he knew your father well, which is why I'm giving you your chance to prove yourself. It is time you got your first taste of command. Så da vi på første oppdrag, da skal vi starte det. We need you to oversee the setting up of a good-sized base camp. Start by finding a suitable clearing,
Then use some of the wood plentiful in this area to begin your construction. Her objektivene mine. Jeg skal skaffe 20 meat, altså kjøtt, og 40 ved. Så da starter vi. Kan også gå inn og justere. Jeg tror det var et eller annet sted. Nei. Place a keep to site your castle, my Da skal vi liege. begynne med å plassere et keep. Det her keepet. Det er det hovedbygget til slottet. Det er der jeg får lagret materialer, og mennene mine vil spåne fra. Og siden dette er et veldig lite map, så må jo det bli her et sted. Site your granary, sire. Og det her er et granary, det er matlagret. Sånn er også sammen med keepet er det noe av det viktigste du kan ha. Så her har vi da en jakthytte. Den vil da samle kjøtt. Og så har vi her vedhuggere. Og det kan være en idé å plassere dem ikke så langt unna trærne. Her ser du da mennene mine begynner å sette i gang. Ser du hvor mange menn er det jeg har ennå? Det er det jeg har. Så skal vi ha Wood needed. wood needed. Jeg tror at jeg tenker mer ved. Det er jo et veldig enkelt oppdrag da. Tar bare litt tid. Men det er jo selvfølgelig designet for at du skal lære det grunnleggende. Dette er da i HD, hvilket dere sikkert ikke ser på grunn av den veldig lave oppløsningen, men det er i HD. Og det så ganske bra ut allerede. Det så ganske litt ut som dette allerede i det opprinnelige spillet. Our food stocks are dwindling, Her kan jeg my justere liege. hvor mye mat de får. Og det vil da øke happinessen hvis jeg gir dem mer mat. Og lignende. Da vil de bli gladere, det ser du der. No change in Samme the kan jeg treasury gjøre i lord. treasury. Jeg kan enten sette på skatt, som skaper ulyd. Eller jeg A kan gi message dem from your gull. scribe. Animal tracks have been reported in the area, sire. Det er bra. Her kommer den første ved. Så etter hvert så vil jeg da her, ja. Den vil jeg også plassere etter hvert. For jeg vil ha dette til å gå så fort som mulig. Det den her gjør er at jeg kan ha... Det er rett og slett et Can't hus place that there, my lord. som gir meg flere beboere, slik at jeg kan ha flere arbeidere. Can't Som place igjen that there, my lord. gjør at jeg kan få dette her til å gå mye fortere. Can't place that there, my lord. Her har vi her da. Det her er da bygninger når du skal bygge et castle, så vil du bruke de her er defensive bygninger. Det er selve castle-bygninger som vi nevnte her. Her er granary. Det kommer mer etter hvert. Etter hvert som jeg får spilt inn i spillet, så vil det komme mer. Can't place that there, my lord. Bruker jeg på alt. Wooden, da, selv om vi skal samle den. No change in the treasury, food lord. Stocks are dwindling, my Jeg trykker liege. på boka her, og så The kommer vi gå people inn her da. love you, my lord. Her får du happiness, så får det forskjellige andre ting du kan gjøre for happiness. Her er den også. Hvis jeg planter bygninger sånn, statuer og sånt, så vil den bli glad. Hvis jeg plasserer bygninger sånn galger og sånt, så vil den bli lykkelig. Her er populasjonen. Her er hvor mye mat jeg har. 12, 11. Når jeg får en har, så vil du vise hvor mye jeg har av de forskjellige her.
Her stokken min. Der wood. Det hopp. Humle. Så lager øla. Stein. Jern. Olje. Korn. Øl. Og mel. Her våpen. Bue, spyd. Det en mace. Morningstar. Mace. Armbrøst. Det en pike. Det et sverd. Det en A message from your scribe. Scouts are reporting that packs of wolves are closing in on the castle. We must get the supplies stored. Rustning. Og her da religion. Our food stocks are dwindling, my Jeg bare liege. leverer en wood til, så jeg klart det. Kom igjen, kom igjen. Hvis du lurer på den strukturen på toppen av bygget der her. Hvordan var det? Det er kontroller. Der, victory. Klarte jeg det. Den strukturen på toppen av bygget. Vi tar en annen episode. Eller i hvert fall en annen del. Whilst the men frantically ferry precious supplies into the granary, Sir Longarm and Lord Woolsack ride into the camp. Job well done. Not too bad for your first attempt. No, no, no! The fool has pitched camp in the middle of the wolves' migration track. Good. It will give the men some well-needed practice before we make our strike. Poof! Now I have no choice but to send out a scout to find a more permanent position. Da har vi klart første oppdrag, så da kommer han til å fortsette. Day by day, the camp becomes more overwhelmed by the wolves, and their persistent howling robs the men of sleep. The situation is about to get out of hand when Lord Woolsack's scout returns. Soon afterwards, you are summoned into the command tent. Sir Longarm has convinced me to give you another chance. We have found the remains of an abandoned stockade. Wolves plague this county every winter. So, we need you to get the stockade back up to scratch quickly. Failure is not an option this time. Just keep your eyes peeled. To ensure the safety of your men, you are required to renovate the abandoned stockade before winter is upon us again. Use your archers to kill off any wolves that threaten your peasants. Fullfør slottet og få 35 kjøtt. Sight your granary, sire. Vi setter ned granary. Det vil jeg ha her. Og så skal vi starte med å få litt ved. Se her da. Skal vi ta archerne. Instructions! De kan jeg også sette opp på her. Moving off! Tror jeg. Trodde jeg kunne det. We are on our way. Leaving now! Nei. Jeg trodde jeg kunne det. Det er toeren da. We await orders. Yes? Can't target him, sir. Hva slags defensive structures har jeg? Det er her. Jeg kan sette ned en ny gate. Wood needed. Wood needed. Peasants needed. Skal vi se her da. Her vil da, det der er da et område du ikke vil bygge for nærme. For at hvis det er et map hvor enemies kommer, så vil de spawne inn i det.
området rundt her, og så vil det tilintetgjøre alle defensive structures innen det området. Det er ikke kult. Wood needed. 3 trenges. Archers, ready! Arrows, away! Skal vi irritere på oss ulvene? My boy's yours! Limit. Arrows, away! Da trapper vi dem. Me lord? Stopp. Så jeg bare kunne huske... Instructions! Can't target him, sir. Arrows, ready! Skal vi drepe ulvene? Så jeg bare kunne Wolves huske are hvordan attacking, my lord. Så jeg bare kunne huske hvordan jeg roterte. Her. Han var det. Du høyreklikk for å rotere. We Den await har min fast orders. skade, så det var ikke det lureste å irritere på meg rundt det. Men nå har jeg wood. Skal vi få ned flere jakthytter. Så vi har noen flere peasants. Skal vi fullføre castlet. Det kunne jeg ikke. Men jeg kan også gjøre dette. Senke landet, eller jeg kan også velge å fjerne hotbaren under. La meg flyge. Jeg kan zoome ut. Her ser du hele mappet. Det er ikke et stort map. Zoome inn. Og så trenger vi mer ved. Her ser du han sager etter ved. Dette er jo de enkleste oppdragene, men jeg tenkte jeg skulle spille gjennom de også, sånn at dere kan få følt med litt i hva som skjer, for det er jo faktisk en historie i dette spillet, i campaignen. Jeg skal innrømme at det er kanskje ikke verdens beste historie, men en historie er det jo. A message from your scribe. The wolves are on the prowl, sire. Det er dem. Jeg kan også lukke inn porten, og vente klikk på den, og så velger vi å lukke porten. Og da kan vi trekke ut den. Og så lukker jeg porten. Jeg har ikke lyst til at ulven skal komme inn. Notch arrows! Og så kan vi skyte de andre. Nå skyter de. Finden targets! Take steady aim! Arrows are attacking, my lord. Det er faktisk i spillet så er det også bygningen du plasserer vil også hindre sikten for de som skyter, så det er faktisk ganske logisk kanskje. Det var derfor jeg ikke klarte å treffe ulvene med en gang. Skal jeg bare bygge... Var det flere ulver opp her? Det er det, ja. Det er ikke den veien. For det jeg skal er bare rett og slett bruke, siden jeg ikke har noe ordentlig tårn. Så er planen min bare å plassere en gate, slik. For at i dette spillet kan jeg ikke bygge opp på stockades ennå. Archers, ready! Opp hit. Ups. Ja. Jeg kan også sende låten min til å
ta dem ut hvis jeg vil. Men han, det er lorden, han kan jeg ikke styre rundt, ser du? Hvis han dør, så er spillet tapt. Så hvis jeg går inn i en campaign, så er det alltid Defend the Lord som gjelder. My bow is yours. Can't target him, sir. Arrows away! Nope. Helt ut av rekkevidde. Arrows away! My lord? Som du ser nå, så kan This ikke den building bygge has igjen. no labor, sire. Og laboren sin til å nå det, så jeg kan like godt gå inn. Bam! Da var den tatt ned. Og så kan vi ta... Instructions! Victory! Da klarte jeg det. Det er nice. We are victorious, sire. Så jeg har vært Ark 1. Dette har vært Stronghold. Stronghold. Håper dere liker det. Og jeg kommer garantert til å lage ut hvert fall et par episoder til. Det lover jeg. Hvis dere liker det, så blir jeg glad for at dere legger igjen en like eller en kommentar i kommentarfeltet under. For det er alltid moro å se at folk faktisk gir meg respons tilbake. Hvis dere ikke liker det, så må dere gjerne fortelle meg hva det er jeg gjør gærent, og slikt, men ikke bare kritisere da. Konstruktiv kritikk er ønsket. Kritikk for kritikkens egen skyld er ikke like ønsket. Så håper jeg å se dere i neste episode, og ha det bra!